This year comes a movie that will blow your mind hole. Meet your makers. Poseidon! An epic tale about gods. Bror, jeg har forferdelig nytt. Hvem er du? Hefatus! War. Lille jævel! Tor, vet du hva klokka er? It's hammer time. Romance. Thea, Ja, Tor. det ordner seg. Lover du? Jeg lover. Jeg elsker deg, Thea. And jealousy. Tor, kan jeg få se på hammeren din? Den store, eller den her? Brotherhood. Jeg står til din tjeneste, bror. Au! Jeg har offret for mye for at dette ikke skal gå vår vei! Jeg har offret for mye for ikke å slåss i kveld! Vi har offret for mye for at vi ikke skal gjennomføre! For frihet! Betrayal. Sa du var på laget mitt? Dette er større enn oss begge! Du må ikke se henne i øynene! This movie will change your view of religion. And of course, the final battle between good and evil. Virkelig trenger din hjelp. Fitte. Helvete. Det ordner seg. Lover du? Jeg lover deg, Thea. Jeg er glad i deg. Den store, eller den her? Start. Din hjelp. Jeg står til din tjeneste, bror. Ja, det var kleint, ass. Nei, det... Nei! Skal du skrike? Sånn her var. Jeg tror jeg tar en, ass. Dette er større enn oss begge! Å, fy faen, jeg vil dusj. Hva skjedde? Jeg fikk skikkelig sånn dusj rett i øyet. Vi har offret for mye for at vi ikke skal slåss! Faen, Gaute. Nå var jeg i sonen. Da må jeg legge fra meg hammeren, da. Kom an! Kom igjen, da. Kom an! Ja, to. Nei, det da ikke meg, var det. Ok, jeg må tenke på noe herselig. Hva som er herselig? Ullsokker, ullsokker. Tenk på ullsokker. Sure ullsokker.